I oktober 1935 tok murene under Øye kirke til å sprekke. Så skulle murmester Johansen og Ola Olsson Strand få skikk på denne grunnmuren igjen. Da fikk de se, til sin store undring, at det under gulvet i kirken lå en mengde tremateriale. Svære planker, uthogne bjelker og noen lange, runde stolper. Hva trodde dere dette var for slags materiale, murmester Johansen? Nei, jeg trodde ingenting, for vi skjønte jo det at det var altså noe spesielt som hadde ligget gjemt der i årevis. Og derfor sendte vi bud, og gamle Hordin, han var jo verge for kjerka i den tiden. Og han kom og så på det, han innrømte også det at det var sikkert en gammel kjerke som lå der. Vi kunne se det på urskjæringen på stokker og forskjellig sånt, som lå under der og bar gulvet. Dida Strand, var de sikre på at det var den gamle kirken? Ja, men jeg trodde det sikkert det var det, og de at dere så det var sikkert utskjeringer på stølpa, vet du, med skikker på det, noe der inne, vet du. Og svile lå det der, og så stav. Det var materialet av den gamle Øye stavkirke i Valdres som var funnet. Og dette funnet måtte særlig sterkt interessere folkehøyskolelæreren og bygdehistorikeren Knut Hermundstad. Da Olaf Haraldsson hadde kristna Vossingaden kommet på at han ville til Valdres. Han reiste opp på Valdres, som det står i sagaen, gjennom Smedalen og opp til her vi står nå. Den første bygde som han kom til med fast bosetning, det var her på Høgeset. Her oppe, ved fjellovergangen fra Lærdal til Valdres, er det funnet en rekke offerskåler fra hedensk tid. Og enda ser en spor etter den eldste veien ned mot Øye. Dette er en Øvdarsgøta, en del av den gamle kongsvegen som gikk under Valdres. Det er sikkert at Olaf Haraldsson gikk denne vegen da han skulle ned i Øye og holde ting med bønder. Denne gøta, den har mur eller gjerde på siden. Og det var en gammel regel at de gamle færaveger skulle være så breie at når de gikk med et langspjut på tverken, så skulle ikke spjutet ta inn i gjerdet eller muren på siden. Da Olaf Haraldsson var kommet med flyet sitt igjennom Øvre Dalen og til Lunde, så helt han ting med øyværingene. Han bauda å ta kristendommen, og det turde de ikke mukke imot, for han hadde 140 vepna menn. Siden for han over Lundisvae, eller Hulisvae, og over til Øyeflaten. Dette vae over, det var hellelagt, for at ikke hester og folk skulle sette seg fast i dyndet. Og så kom han fram til Øye stavkirke, der hun var stående. Gud signe deg så kvile her. Her sto Øye stavkirke fra 1100-1200-tallet til 1747. I slutten av 1740-året ble stavkirka revet. Mest rimelig er det at hun ble for lite og for skral for kirkelyn. Det er også sagt at når det var flaum i Mjøset, så flaumde grunnvattnet slik opp etter at gravene på kirkegården ble halvfulle med vatten, så de laut søkke ned like sine i vatten når det var likferd. Summa gjetter på at presten den tid
Han skal ha vært noe klinhelsa. Fikk gikt av all trekken i kyrka. Folketradisjon sier at det var noe stri om hver den nye kyrka skulle stå. Men ei natt, sier tradisjon, ble alt virke flytt opp på Øyebakken. De trodde det var de underjordiske som hadde hatt en finger med i spillet. Og de laut han ikke gi imot. Så var da den nye kyrka tømret opp på Øyebakken på Søre Øyegarden. Hvor stavkirken var blitt av, visste han ikke før i 1935, da Johansen og Strand fant stavkirkematerialet under gulvet på den nye kirken. Under der lå det altså i kryss og tvers store, svære, lange stokker, som bar altså kjerkegulvet. I mellom bakken og oppe under kjerkegulvet var det ca. 1,5 meter. Og da forstod vi jo det at det måtte være noe ekstra av det der. Knut Hermundstad varslet Riksantikvaren i Oslo, og Riksantikvarens folk kom til øyet, gransket materialet, fotograferte det, målte og nummererte. Det viste seg at det var i alt 156 deler av stavkirken. Alle nøkkeldelene var bevart. Materialet ble nøyaktig tegnet ned. Cato Enger, bygningskonsulent hos Riksantikvaren, prøvereiste stavkirken. Og prøvereisingen viste at det gamle materialet var så friskt at den kunne reise stavkirken igjen som et selvstendig bygg. Det ble mye drøftet i avisen og mann imellom hva en burde gjøre med dette kirkefunnet. Kyrkja bør reises på Valdres Folkemuseum. Dette er den eneste måten museet kan få en kyrke på. Maihaugen på Lillehammer har to stavkyrker. Folkemuseet på Bygde har god gamle stavkyrke. Det er da bare rimelig at Valdres Folkemuseum også får en kyrke. Kyrkja burde reises att på Grihamar i Øvre Dalen, der det en gang skal ha stått ei kyrkje. Vi reiser kirken på St. Thomas kirketomten på Filefjell. Men Øye menighet gjorde enstemmig dette vedtaket. Den gamle stavkyrkja i Øye er en heilagdom for kyrkelyden vår. Vi korki kan eller vil sende kyrkja ifra oss, dersom vi sjølve får råa. Det er vår vilje å reise kyrkja i Øyesokten, der hun rettelig hører heime. En øyværing ga 5000 kroner til reising av stavkirken. Gårdbruker Lars Øye ga fri tomt. Og Øye bondekvinnelag samlet inn gevinster og holdt basar til stavkirken. For å få inn mye gevinster på basaren, så gikk vi kring og samlet inn ull. Og hvor la til hver sin kilo. Så vi hadde 24 kilo med ull. Så sendte vi på fabrikken og fikk ullteppe til ekstra gevinst. Og andre var undertøy. Som vi hadde givings. Og så ga vi korset to givings da. Så det ble... Og ull ble det til tepper og tøy, og mange gevinster. Bondekvinnenes entusiasme smittet hele bygda. Og entusiasme trengtes. For å reise en stavkirke koster ikke lite. Om hver bonde i øyet ga 1000 kroner, så kom en likevel bare halvveis på reisingskapitalen. Men folk tok lodd, og folk ga gevinster, og det gikk med liv og lyst. Ja, så fikk vi inntrykk at det var en veldig populær gevinst vi hadde den gangen. Lureteppet var en god ting å vinne. Ja, men du, skal vi ikke det der lureteppet vårt? Det ble like fint det. Jeg husker vi lå på gulvet og sette i sammen. Ja, det var borti på Støveien og Sanda der. Der lå vi på alle fire en hel kveld for å få det ferdig til basaren. Ja, det var... Det var jo så lange nettrakveld da, det var det som gjorde det, at man hadde gode stunder. Nei, men vi hadde så arbeidslyst den gangen. Det var så moro å gjøre noe ekstra, og spesielt for den tingen som vi da ville være med på å støtte. Og så hadde vi kaffe da. Alle ville vinne bløtkaken.
Ingen gevinst var mer populær. Og slik bakte og spiste og heklet og strikket en hel bygd til inntekt for reisingen av sin stavkirke. Her var sengetepper, luretepper, lappetepper og divantepper. Og folk tok lodd. For nå var øyværingene fast bestemt på at de selv skulle reise kirken sin. En redegjørelse fra gjenreisingsnemnda. Øye stavkirke skal nå reises igjen. Vi er klar over at Øye menighet må ta det tyngste tak, men vi håper at gode naboer og interesserte både i og utenfor Valdres vil støtte oss. Det var oppropet til arbeidsnemnda for atterreising av Øye gamle stavkirke. Riksantikvaren lovet å levere arbeidstegninger for gjenreising av kirken. Arbeidsnemnda fikk i oppgave å skaffe materiale til lapping av skadde kirkedeler og til deler som manglet. Riksantikvaren forlangte at krokstokkene til buer og knær skulle være av samme store materiale som i gamle kirken. Så dro øyebøndene til skogs med traktorer for å skaffe kirketømmer. I arbeidsnemnda var Erik Øye kasserer. Og formann var Ola Grihamar. Statens skoger ga 5 tylfter grovt tømmer. Skogeierne på Vennis ga fri rett til å hogge i skogene deres på Vennis og i Kvituren. Skogen i Kvituren på nordsida av Vangsmjøsa er gammel og forvoksen, og her fant de nok av stort materiale. Øyebøndene hogget og fraktet 70 krokstokker på dugnad. En av krokstokkene var så stor at 6 mann måtte løfte den opp på traktortilhengeren. Og så i juni 1955 begynte de reisingen av kirken. Hjørnesøylene og de 4 indre søyler var bevart, men måtte lappes. Nytt skulle føyes til gammelt. Man fant spor etter middelaldertaket, og så ble taket bygd etter de gamle spor i de samme vinkler. Alt ble gjort for å rekonstruere kirken slik den en gang sto. Det ble en middelalderkirke med skille mellom skip og kor og uten vinduer. Cato Enger førte stadig tilsyn med arbeidet. Taket skulle dekkes med spon, men ingen rester av de gamle taksponene var funnet. Enger tok derfor taksponene på Borgund stavkirke til mønster. For å gjøre spontaket levende og livlig, ble sponene laget i forskjellig størrelse. Men derfor var de også vanskelige å legge. Av det gamle middelalderinventaret var noe gått til museer, noe var forsvunnet, noe var i den nye Øyekirken. Men alterplaten, den fantes på Øye gård like ved. Der hadde den tjent som dørhelle i alle år, til den nå fikk komme tilbake til kirken som siste sten på verket.
Så var arbeidet gjort. Sluttstreken kunne trekkes. Hvor mange penger er det som er samlet inn her i bygda? Direkte her i bygden så er det vel innsamlet ca. 70.000, og så har vi fått i tilskudd. Ja, Riksantikvaren i Gjøn og Riksantikvaren ved Kirkedepartementet 10.000 kroner. Bang kommune har vi vilget oss 23.500. Ja. Så alt i alt så har byggverket kostet oss ca. 90.000 kroner. Men hvem er det som har ledet arbeidet og sett til at det gikk slik som det skulle gjøre, at pengene ble brukt på rette måten her, Ola? Ja, det er Riksantikvaren det. Og hans representant Enger, det er han som har ledet hele byggverket her på en side fra første dag. Vi fikk ikke gjøre noen ting her hvis ikke han tillåt arbeid. Han var nøye. Han følte det antikvariske helt opp. Så det er bygget opp etter forskning faktisk, etter denne stavkirken? Ja, det, til bygningen så var det en haug med materialer. Det lå bortover her, og det var plasset en her og en der, og haugen minka. Enger var her ofte oppe i en veke. Og til slutt så var det 4-5 stykker til hele. Så det er ikke skjedd noe på slump her, at den er reist opp sånn, bare sånn det passet? Ingenting på slump. Det eneste som vi ikke fikk reise opp, det var tårnet. Ja. For der hadde han en stykk som syntes bredde, men han kunne ikke finne ut høyde, og derfor så ville han ikke reise noe på. Er det så nøyaktig bygget efter det gamle mønster? Ja, Enger han figurerte med halve centimeter, og han begynte stundet til å snakke om millimeter, og da er det nøye. Og det har vel vært en spesiell glede å holde på med dette arbeidet også? Den største gleden har i grunn vært at det aldri ganger av en fint og sakte framover. Ja. Hele tiden lite sendet til året. Akkurat. Og Riksantikvaren sa at det går så akkurat passe for seg, for nå får vi tid til å forske. Kom det materialet fra andre kanter? Ja, til å skjøyte alle deler med i alle gamle deler til Øye stavkirke som skulle repareres, så fikk vi gave fra H.B. Holta på Notodden. Han ga 2-3 biler som er stubb etter restaureringen til Heddar stavkirke. Ja. Og det var brukt til sponsing, og det var brukt til skjøyt på alle deler. Ja. For eksempel, du ser den søyla der. Ja. Så jeg kan si at det er litt av Heddal stavkirke som er i Øye stavkirke, da. Ja, her står det stykket til Venice. Det var slik Cato Enger ville det ha, ei. Det er helt utrolig at det vokser slike store trær her i Vang. Det er flott byggverk, Erik. Ja.
Søndag 1. august 1965 ble Øye stavkirke vigslet av biskopen i Hamar bispedømme, Alex Jonsson. Øye stavkirke har vært vigslet en gang før, for 800 år siden. Likevel føltes det riktig at den nå ble vigslet igjen. Herre Gud, himmelske Far, vi takker deg fordi du ved din hellige ånd samler din kirke alle veiene, og av levende stener bygger deg et åndelig tempel på den ene hovedhjørnesten som er Jesus Kristus. Vi ber deg for din store barmhjertighets skyld. Se nådig til din kirke i vårt fedreland, og oppbygg den i Jesu Kristi tro, og la din ånds gjerning til frelse lykkes, også i denne menighet og i dette hus, som i dag innvies til din ære. Stavkirken er igjen blitt en del av bygdas liv. Den er en brukskirke og samler menigheten til gudstjeneste. En stående gudstjeneste, uten prekestol, uten orgel. Lord, so.
Vi står denne søndag på hellig vigslet grunn. Øyestavkyrkje er noe langt mer enn et fortidsminnesmerke for oss som bygger og bor her. Her har våre feder funnet hjarte fred og selebot. Her har livsens kjelle runde friskande om hjarterot.